for eksempel i Drammen, at hadde ikke det vært for importfirmaet Konela Konestan, som importerte de russiske bilene, så hadde aldri Oslo hatt den importhavnen for biler som i dag ligger i Drammen. Så dette er en bil produsert, nå har Pekka gjort litt med den, Lundefare. Den er renovert, skal du fortelle om etterpå, i min kones fedreland noen gang. Kjære Venebilen, den ble på veldig mange måter, skal vi si, redningen for den sovjetiske manns selvbilde. Og er det noe som skjedde fort etter kommunismens sammenbrudd, det var at gutter skaffet seg bil. Det skal jeg love dere. Vi skal få høre mer om det. Klar! 3, 2, 1! Vekk med han! Her er steppekaninen. Meget for seg gjort. Fire sylindre. Går nesten på sildeolje. Det som er helt sikkert, er at du står ikke fast i første sving. Det er mulig å skru og mekke på disse bilene her. Du kan til og med skifte kløtsj, lameller selv. Prøv det på en BMW eller en Audi, så skal jeg love dere at dere skrur fingrene av dere.